Og når jeg forviller meg til Liverpool, da traff jeg meg Jan Åge også, som er jo nesten fra Fosnavåje, men gusken. Jan Åge, hvordan var du på kamp i dag? Det var to fantastiske dager. Først var jeg på Old Trafford og så at Manchester United gikk videre. Nå så jeg at Liverpool gikk videre. Og for en gammel fotballfan som er, forblir jo uansett hvilken rolle man er, så er det fantastisk å være på de banene. Fantastisk stemning. Og nå har vi også to seiere. Vi fikk de begge lagene videre, og vi må jo være så ærlige og si at for Viasat og for alle som jobber med det, så er det fordel å få videre de engelske lagene. Ja, for deg hvor nede er dårlig periode de siste årene, men nå svinger det virkelig. 5 av 6 lag videre, det betyr statistisk sett når de begynner å kan møte innbyrde, så er det en stor sjanse for at de kan gå videre kanskje helt til semifinale. Vi vil si at Manchester City er kanskje litt bedre enn de andre, de ser veldig bra ut. Så har du en kombinasjon av et Manchester United-lag som har klart å tette igjen bakover, potensielle matchvinnere i laget og Mourinho, det er jo en god kombinasjon i Champions League som han har gjort både med Porto og Inter. Og så de tre andre lagene, det vet ikke du hvor det skal gå. Chelsea er nummer 2, kan møte et av topplagene, det vet ikke man. Og Liverpool, der de skårer mål, men de slipper mål, og det er litt skummelt når du har bortemålsregler. Så engelske lag, det ser virkelig ut som å være utfordrere. Ja, det er det. De har jo kanskje de beste managerne i, de har jo mest penger. De har de beste managerne i engelsk fotball, må man nesten kunne si, nesten uten unntak, at de er her. Og nå begynner man å se resultat av det, og så får man håpe at de er med oss så lenge som mulig. Jeg la merke til før kampen at du var foran The Cop med Gerrard og Carragher, og det må ha vært litt spesielt. Ja, det er jo spesielt TV-messig. Nå er det sånn at jeg har ikke spilt der Carragher. Vi fant ut han var på benken og jeg spilte for barn sin, men det var veldig fint å ha de to. Det er veldig spesielt. Jeg skrev vel på Twitter at i en avgjørende kamp for Liverpool å stå foran The Cop med Carragher og Steven Gerrard, det er veldig bra. Vi er veldig glad for å ha Carragher på laget. Han er en utrolig profesjonell TV-mann. Og i tillegg så er jo han en legende her som er nest flest kamper for Liverpool noensinne. Og han er morsom også. Ja, men det er de fleste fotballspillere.